Velkommen til campingkjøkkenet, dere. Kjøkkenet der vi fikser det meste med en kvikk tone og en varm grill. Og i dag så skal vi bake poteter innpakket i aluminiumsfolie, og så skal de rett på kulle. De skal altså ikke på grillrista, de skal rett ned i kulle og bakes mens du mekker noe annet. Når du er på camping, så er det viktig at du suger til deg alle tilgjengelige naturaktiviteter og kulturaktiviteter. Det er nemlig ikke tilfeldig at du sitter her med poteter, for nemlig akkurat nå på Hove camping. Hove gård var et av de aller første stedene i Norge der de dyrket poteter. Nå snakker vi rundt 1750. Da var det nok ikke så mange som campa. Men desto flere som etter hvert da fikk opp øynene for denne flotte knollen. Og apropos knollen, hva kan vel passe bedre på Hove camping til potetene enn Smalahove? Den går også rett på varm grill på folie for å varme seg. Jeg anbefaler varmt tok du an, og koke hauet 2-3 timer hjemme i forveien før du tar deg med på tur. Men hvis du tar med en haug med hauger på tur til Hove camping, så kan du faktisk arrangere din egen Hovefestival.